det scenefilmen som gjennom tidene har vært den mest slitesterke og mest populære, er nok Den spanske flue. Kanskje ikke minst på grunn av det fantastiske ensemblet. Men hovedrolleinnehaveren Henke Kolstad, han dukket opp på en spesiell måte, bare en uke før forestillingen startet. Det ringte bare du, det er krise her. Han som skulle spille ble syk, og kan ikke, du må komme og hjelpe. Du har spilt, ja, sa jeg, det er riktig det. Jeg spilte den for 15 år siden eller noe sånt nå, på Riksteatret. I en oppsetning. Den klinker. Så jeg sa, nei, jeg må tenke meg om, og så ringte jeg. Ja, det må jo prøve å hjelpe dere, så får komme ned. Ja, kom igjen, ta drosje, kom. Det var i alle fall at jeg fikk bare én prøve på hver akt, og så var det kostymeprøver. Og så var det gjennomganger, og så var det generalprøve og premiere. Så det var veldig hardt, det var det. Nei, Gud bevare! Att jag kallar den pappa. Hysta! Har nog emot att jag kallar den pappa. Håll käfta! Håll käfta! Får se på dig. Herregud. Med sina nästan årliga repriser har Den spanske flue haft mer än 10 miljoner seere tillsammans. Slett inte dåligt. Det är som våren i april, ett kyss. Ett kyss, det är ett skudd med amorspil. Det är som knoppen på mitt jaktgevär, som stjärnen på mina rosenträd. Det lämnas ingen vis. Ett kyss är nattergalens komplimang. Ett kyss, ett kyss. Ett kyss, det är en dristig sang. Det är som bär på mitt juleträd. Det är som krutte i min fruktsorbet. Försök det själv. Försök det själv. Försök det själv.